Når vi mener at EØS-avtalen viktig, det gjør også Høyre, så det viktig å komme tidlig i inngrep med EU-EØS om nyere direktiv. Og det regjeringens ansvar å gjøre. Eksportfinanssaken som gikk rundt årsskiftet var vil si nærmest en skandale, i det motsatte fra regjeringens side, hvor man altfor sent kom inn og begynte å se på de varige unntakene fra kapitaldekningsdirektivet, noe man kunne gjort atskillig tidligere. Det medførte at norsk eksportrettet industri kom inn i et vakuum hvor de faktisk ikke visste hvordan de skulle forholde seg, og selv etter at regjeringen kom på banen, så var det stor usikkerhet om dette, og det medførte jo faktisk også til slutt at norske finansinstitusjoner fikk låneproblematikk på innskuddssiden. Lærte finansministeren og regjeringen noe av dette, og vil de håndtere denne typen saker annerledes i fremtiden overfor EU? Statsråd Johnsen. Jeg enig med representanten Flåtten i at det viktig å komme tidlig på bollen. Det gjorde vi i forbindelse med innskyttergarantiordningen, og det klart at det kan jo være en hemsko som Norge har, at når vi ikke medlemmer av EU, så vi avhengig på en måte at de prosedyrer som lagt opp når det gjelder ulike direktiv og slike ting, overholdes slik at vi kommer tidlig inn i prosessen. Når det gjelder spesielt saken om eksportfinans, så har jo den bakgrunn i det som da blir benevnt saken om eksportfinans, bakgrunn i nye kapitalregler fra EU, og ikke minst det som gikk på store engasjement. Den saken gikk ut på høring i 2010, der dette her var omtalt, og det merkelige var at det ikke da fra eksportindustrien eller andre kom merknader til den høringen. Det som har skjedd i ettertid at vi nå har fått på plass, og Stortinget vil få et forslag om en god ordning for norsk eksportindustri fremover, og selve saken om eksportfinans har også nå roet seg betydelig etter det vedtaket som tillitsmannen gjorde rett før jul, president.